Ja, jeg skal som sagt si noe om hvordan vi ser på verden fremover, og ikke minst skal jeg avslutte med hvordan prioriteringene formelt foregår i Norge. Altså, det er to institutter i Norge som er veldig formelle når det gjelder prioritering. Og så er det jo en NOU som straks går gjennom i Stortinget, som også er veldig spennende. Så jeg skal, og så håper jeg at det blir tid til et kvarters tid til spørsmål, og da kan man jo spørre om hva man vil for så vidt. Så skal jeg prøve å svare. Det jeg omhandler er jo bare en liten del av det vi egentlig driver på med. Jeg skal begynne med det jeg pleier, og bare slik at alle er med. Jeg vet ikke hvor mye man kjenner Helse Nord egentlig. Men Helse Nord er en både i nasjonal og ikke minst nordnorsk målestokk, en stor bedrift. Og vi er ca. 18 000 ansatte totalt, og omsetter i år for ca. 18 milliarder, så bruker 18 milliarder kroner. Og det er klart det er en enorm sum penger. Det høres mye større uten å si 18 000 millioner, men det er jo samme summe, men det viser jo bare hvor ekstremt mye det er. Derfor er det også veldig lett å be om en million her og der, for i det 18 000, om vi bruker 18 000 eller 18 000 og 1, betyr vel ikke det så mye. Men i sum så er det ufattelig mange som gjerne skulle hatt det litt ekstra. Og da blir det i sum ganske mye penger. Og 60% av kostnadene er lønn, og det er lite. Sett i forhold til alle andre regioner, de bruker 70%. Og grunnen er jo det som er her nede, at vi reiser så forferdelig mye. Nå er det nok nesten oppi 2 milliarder, men når vi runder nedover så blir det 1,9 milliarder. Og det er veldig mye. Og så det overskuddet, det er jo ikke et tradisjonelt overskudd som vi da setter til side eller gi tilbake til eier, det er jo det vi bruker å investere til. Det er det overskuddet som bestemmer hvor mye utstyr vi kan kjøpe, hvor mye vi kan bygge, og hvor mye vi egentlig har å rutte med neste år, eller de neste årene. Og jeg skal begynne med å si hva vi investerer, og det skal jeg gjøre veldig kjapt. Men jeg skal likevel gå gjennom det, for vi investerer kolossalt mye i Norge, i Nord-Norge. Så mye at også Statistisk sentralbyrå bemerker det i årsmeldingen sin, at Helse Nord investerer ekstremt mye. Det var så mye i begynnelsen at Finansdepartementet lurte på om vi var helt rett. Og det fikk vi nesten spørsmål om, altså, om vi visste hva vi gjorde. Og det kan man selvfølgelig lure på, men vi vet det, altså. Og her har vi altså det som er ofte det vi får veldig mye spørsmål om. Dette her er jo driften, totaldriften. Dette var jo de første årene hvor vi gikk med underskudd. Og det gjorde alle regionene, akkurat like lenge. Og hvorfor det er sånn, det kan man jo diskutere. Og her, når vi går overstreken her, så er det det vi kaller for overskudd eller avsetninger til investeringer. Og her er det vi tror vi kommer på i år. Vi er litt under 400 millioner, det er ikke 400 000 altså. Det er 3 nuller til der. Så det er 400 millioner. Og så investerer vi i bygg de neste 9 år, ca. 10,5 milliarder. Og FIX, det er dette datasystemet vårt, det koster totalt med egeninnsatsen 900 millioner kroner. Og så er det medisinsk-teknisk utstyr 3 milliarder kroner, og det synes for lite. Nå hørte jeg hva de brukte i Vest, og da de bruker omtrent det samme. Og de er jo betydelig større enn oss. Så det tyder på at vi, selv om det er for lite i forhold til fagfolkenes behov, og det er nok rett. Vi bruker da 330 millioner i året. Det burde vært sannsynligvis rundt 400 millioner. Og vi prøver å komme opp dit, men det er ikke så helt enkelt. Men vi prøver å få det til. Men sånn er det. Og hvis denne her går ned, slik at den var her, så må man da, du kan ikke ta ned det byggene, for hvis vi først starter å bygge, så må du fullføre det. Det dummeste du gjør, det er å stoppe å bygge. For da går byggekostnadene, de løper hele tiden. Selv om du er halvferdig. Så det er hvis du skulle betale ned, da, men da må du ha ganske mye penger i banken. Datasystem kan du heller ikke stoppe når du først setter i gang. Da er det totalt, da er det bortkastede penger. Jeg ser kanskje den debatten som jeg leste i avisene når Helse Midt skal gå ut på anbud nå, det koster 2,7 milliarder. Og de mener det er et sluk, og at dette kommer til å snuble. I stedet for å si at det er jo fantastisk egentlig, at de gjør det. Og komme opp på det nivået som vi er plutselig til, for de skal ta med seg alle kommunene i Helse Midt. Så det blir veldig spennende å drive med. Men igjen, du kan ikke stoppe når du først setter i gang den. Så dette her du kan ta av. Og det burde vi egentlig bruke mer av. Men det kan du ta ned, for det er fleksibelt. Men det vil være dumt. Det er å skyte seg selv i foten hvis du gjør det veldig mange år på rad. Så det gjør vi ikke.
skal komme litt tilbake til denne nå, jeg skal begynne med prioriteringer. Det vi har bygd, det er Vesterålen. Dette her er egentlig et dårlig bilde av sykehuset. Det er et utrolig flott sykehus. Det kostet 1 milliard og pluss 70 millioner. Det er akkurat på det vi hadde beregnet. Det er nesten på kronen det traff vi på. Og effekten av dette her, det var jo at Vesterålen sykehus var skrevet i en stortingsmelding år 2000 at det var Norges dårligste sykehus. Og vi begynte å bygge det i 2010. Vi begynte å bygge det egentlig i 2006, men det var veldig mye skjær i sjøen før vi startet selve byggingen da. Men pasientens tilfredshet, det var året før det stod ferdig, 56% cirka på byggstandard. Året etter at det stod ferdig var den på 93%. Det sier litt om hva det betyr for pasientene å ha gode arbeidsforhold. Samme gjelder selvfølgelig for de ansatte. Det er faktisk slik at noen av de eldre, de vil ikke hjem. De har det bedre på sykehuset. Det er faktisk helt sant. Altså, de vil gjerne bli. Og jeg skjønner dem godt. Det er utrolig fint det, altså. Bodø, det hadde jo vært mye. De bygger jo rundt det gamle sykehuset sitt, og det unner ingen å gjøre det samme. Det er nesten ubegripelig at de er klart å drive. Men det har de gjort. Og det skal stå ferdig 2019. Det står 2018 tidligere, men det er endret 2019. Og det var fordi at det som gjenstår nå, det er høyblokken her. Alt dette andre er ferdig. Men høyblokkene skal nå totalrenoveres. Og der måtte vi på anbud, og Bodø er det like hett som her, det boligmarkedet. Så der var anbudet for høyt. Så kanslerte vi anbudet, så tatt vi ut et nytt anbud, som var med litt mindre, hvor vi ikke ventet på én stor entreprenør, men flere små. Da får du ofte presse prisen. Litt vanskeligere å bygge, men du presser pris. Det var også for høyt. Gjorde det en gang til, med enda mindre, og da var det akseptabelt. Det fortsatte litt over det vi hadde regnet med, men det er likevel akseptabelt, så nå går vi i gang. Men det har tatt oss nesten et år på disse anbudene. Da. Derfor er det et år forsinket. Prisen blir omtrent den samme, 4 milliarder. Så det er i UNN, det kjenner du skal gå veldig fort. Avfløyen i 18 og pasienthotellet har prissatt til 350. Der sparte jo, det er jo en fantastisk innsats. Jeg tror de sparte totalt 70 millioner kroner på det huset, på det pasienthotellet, i forhold til pris. Avfløyen holder fortsatt prisen, så det håper vi fortsatt skal gjøre. Det er et veldig komplekst bygg, så det er ikke enkelt å få det på plass sånn som det skal være. Altså. Fortsatt UNN, der er det UNN Åsko sykehus. Vi har renovert ett bygg, men der er det jo nå en idéfase for å se om man skal bygge helt nytt. Enten på Åsko eller flytte det hit til Breivika. Og så får vi nå se hva de ender opp med nå, til syvende og sist. Det er også et vi kommer til å prioritere, for det trengs. Åsko sykehus er veldig nedslitt, så det trengs. PET-senter, 500 millioner. Da har vi en styresak i neste uke, hvor vi øker det til 563. Fordi at det er litt større forskningsareal enn vi opprinnelig hadde tenkt, og det koster litt mer. Da. Men det er også akseptabelt sett med våre øyne, og UNNs øyne. Narvik, der står vi fortsatt på at vi skal starte byggingen på tampen av 2018. Og så får vi se hva det kommer på. Dette var anslaget på det første bygget, men om det blir såpass dyrt, det er mulig, men det får vi nå ta når det kommer. Det er bare et anslag. Og så er det Finnmarkssykehuset. Der er Kirkenes, så der bygger vi helt modulbasert, aldri før gjort på hele sykehuset. Altså, de produseres i Tyskland. Liten plass i Tyskland, så frakter de på autobahn om natten. Til kysten, så får de på båt, så frakter de til Kirkenes, og så går de ut fra Kirkenes og til det skal være andre vann i Kirkenes, altså mot flyplassen. Og så setter de opp på støpet da, som er gjort på forhånd. Det er 2 års byggetid bare på det, og det står ferdig i, skal flyttes inn i full drift i juni 2017. Vi er veldig spennende på hvor fleksibelt de blir, i det modulbasert, men de sier at de har begynt å ta det i bruk. Noen av dem, og det ser veldig fint ut altså. Og der 1,4 milliarder blir litt over det, men ikke mye. Karasjok, der skal vi bygge et spesialistsenter og samisk helsepark. Det er det vi begynte på. Hammerfest har vi idéfase nå. Og der har vi jo fått utplassert de to siste års studenter, 5. og 6. års studenter til Hammerfest. Så der må vi legge inn mer undervisningslokaler. Og de starter jo allerede nå i høst, eller høsten 2017. Og det gleder vi oss til. Alt da la vi ned grunnsteinen i en måned siden, var det vel. Det blir på ca. 400 millioner kroner, skal ta ferdig 2018. Slik at det vi gjør, det er bare mulig
Fordi at Helgelandssykehuset har vi ikke bygd noen ting. Og det er det som er styrke med en region, at du får mye større muskler. Og du kan flytte pengene fra en plass til en annen, og det har vi gjort. I samråd med Helgelandssykehuset, de er komfortabel med det, at vi ikke bygger. Og det gjør vi ikke. Men der utrever vi en fremtidsstruktur, og vi har fått lov å legge ned alle tre sykehusene. Det har vi hatt et foretaksmøte med statsråden på, og det får vi lov til. Og så skal vi bygge ett nytt, og det er alle enige om. Det bør man gjøre. Og så skal vi bygge ett nytt. Og der er det jo da en snakk om lokalisering. For de som kjenner Helgeland, så vet man at det er helt umulig. Og der ser jeg at nå er kommunene, altså Mosjøen og de andre kommunene, begynt å kjøpe opp tomter hvor det fremtidige sykehuset skal stå. Og det skal være ett. Så det er litt morsomt hvor det skal være da. Men kommer det nord for Korgen, de som er kjent der, viser det, da er det mot Rana. Da vil sørlige del av Helgeland gå til St. Olav, tror jeg de med. Men det kan ikke vi ta hensyn til. Sånn blir det heller ikke. Det kommer til å bli bra. Vi bygger et distriktsmedisinsk senter nå i Brønnøysund, for det trenger de. Det er langt fra Brønnøysund til nærmeste sykehus, uansett hvor vi legger det. Men det skal vi da avgjøre, og vi gjør det selvfølgelig ikke før valget, så det blir jo da sent høst eller tidlig våren 2018. Og da tror jeg vi tar lang permisjon etterpå. Og det der blir... Den der blir heftig, altså. Og det er feil uansett hva man gjør. Så er det feil for halvparten av Helgeland, sånn grovt sett. Og de legger ikke fingrene mellom allerede, altså. Og så er det da med FIX. Det er vi ganske stolt over. Det da FIX, det startet vi planleggingen av så smått i 2008. Og så gikk vi ut på anbud i 2009. Og så var anbudet ferdig i 2011. Skrev vi nok alle kontrakter i 2011 og begynte med selve innføringen i 2012. Og da hele målet har hele tiden vært at vi er ferdig i 2016. Og den organisasjonen vi har som styrer dette, løser vi opp 31.12. i år. Og da går det på budsjett. Det går faktisk litt mindre med budsjett. Vi har satt av en latterlig sum til reserve på 20 millioner. Men det kan vi bare dra inn. De kommer ikke til å bruke det. Og det er ikke ofte, og det er jo et vanlig kompleks sak. Det er altså patologi er innført, laboratorier, altså klinisk kjemi, eller biokjemi og EPJ, elektronisk rekvirering, og det er de to røntgensystemene Pax og RIS. Og det som gjenstår nå er litt på EPJ-pass stort sett. Og så henger DIPS litt etter på DIPS-arena. Det blir forsinkelser. Det var trasig, men kanskje det er ok, for vi holder jo på da. Vi har jo kjørt fram dette med kurve og medikasjonsløsning. Og det tar lang tid å innføre. Det har vi begynt på. Og det er kanskje en fordel at de ikke helt er ferdig med DIPS Arena, for da kan vi integrere det på en bedre måte. Så det er mulig faktisk at det er ok at vi er litt forsinket på DIPS Arena. Det vil si det er DIPS er forsinket da. Og så er det noen faglige prosesser her. Så vi har jo en ny helikopterambulansebase nede på Evenes, som åpnet i 2015. Og det er... Den har vært til, vi var jo i tvil om vi skulle opprette den. Men bakgrunnen var at det var deler av Ofoten og Vesterålen som ikke fikk helikopter innen 60 minutter. Og det er et mål som vi skulle ha. Men om det var verdt, for det koster ca. 60 millioner kroner årlig å drifte den basen. Og det var spørsmålet, er det verdt å bruke så mye penger på et helikopter som... Tross alt får en ganske god dekning. Men vi mente det, for da var det likeverd, geografisk likeverd, for da var det ikke. Og det er viktig for Helse Nord at vi har det mest, i størst mulig grad i hvert fall. Så det viser seg jo at det har avlastet helikopter her veldig, så det kan brukes noe mer mot Vest-Finnmark, altså nordover, enn det ellers gjorde. Og det er også en fordel. Så det er regional kreftplan og gjennomføring, og den vil nå komme opp i rundt 70 millioner kroner årlig før vi er ferdige med den. Men den er vi veldig godt i gang med å gjennomføre. Vi er ikke ferdige, men den er vi godt i gang med. Og kreft øker jo dessverre med 1,5% cirka årlig. Slik at å ruste opp kreft i Helse Nord, det er noe vi mener er viktig. Så desentralisering av tjenester i Vest-Finnmark, det har allerede vist Alta og Karasjok. For det er klart at poenget der er jo særlig alt at vi skal øke poliklinisk virksomhet med ca. 100%. Og dagbehandling skal økes med ikke fullt så mye, men ganske mye. Og så er medisinstudenter Hammerfest, 5. og 6. år. Det betyr at vi må bygge opp med ganske mange overlegestillinger, et sted mellom 10 og 15.
Blant annet skal de ha to nevrologer der, de skal ha to onkologer. Men om de skal da være her og betjene Hammerfest eller Finnmark, det tror jeg kan være en god løsning. Vi har faktisk prøvd det ut med smittevern, hvor de er ansatt her og jobber 3 dager i uken i Kirkenes og Hammerfest, med veldig godt resultat. Vi ser resultatene også på resultatene på smittevern. Og de er veldig fornøyde, nettopp evaluert den ordningen, så det tror vi kommer til å innføre. Koster oss ca. 20 millioner årlig og i økte kostnader, men det er vi villige til å ta. Det synes vi er en god investering. Geriatri har tatt forferdelig lang tid, og nå har vi bestemt at vi skal ta med oss kommunene inn i den geriatriplanen. Det er de veldig begeistret for, men det gjør jo at det er betydelig vanskeligere å utrede. Så det, vi får se hvordan det går. Plastisk kirurgi, regional rehabiliteringsplan, fagplaner. Jeg har bare nevnt noen, vi har veldig mange av det. Noen sier for mange. Den siste psykiatriplanen, hvor vi har akkurat vedtatt den nå i år, og er ferdig med å skal begynne å sette den ut i livet. Da. Men den tar nok noe tid, for den er ganske omfattende og koster en del god del, men det er helt greit, for vi bruker egentlig for lite på psykiatri. Vi burde brukt mer på psykiatri enn det vi gjør. Så den har vi intensjoner om å prøve å få på plass. Og så hvordan blir fremtiden da? Og det som er helt sikkert, det er at det blir flere eldre. Det blir flere syke, og det blir flere kroniske syke. Det betyr at vi får flere friske leveår, men vi får også flere år sannsynlig som pasient. Og der vi leverer dårligst, ifølge OECD, vi leverer ganske godt på alt som har med kreft og akuttmedisin stort sett, men ikke på kroniske sykdommer. Der leverer vi ikke, vi leverer middels godt, men ikke noe med samme psykiatri og rus. På den siste, den er fra 2013, men likevel, den er ganske sikkert, jeg tror den treffer ganske godt. Og hvorfor flere syke? Vi får leve lengre. Det er slik at i den gjennomsnittlige levealderen i Norge aldri stiger så fort som den gjør i dag. Hvis vi sitter her i 5 timer, så kan vi gå ut og i den erkjennelse av at da lever alle 1 time lengre. Og det er jo en god følelse å ha. Men sånn er det altså. Hvert 5. år så øker det gjennomsnittlige levealderen med 1 år. Fortsettes, det må jo flatte ut en eller annen gang. Men når tid, det vet man ikke altså. Og det man ser, det er jo for eksempel hjerteinfarkt. Det går ned i Nord-Norge med 3% årlig. Og det er særlig de alvorlige hjerteinfarktene som er. Det er ganske heftig egentlig. Antall trafikkulykker er redusert med 50% de siste 10 år i Nord-Norge. Og det er jo også noe, og Volvo for eksempel, de har jo nå slag over at ingen skal dø i en Volvo, ny Volvo etter 2020. Den er jo dristig, men det kan godt være de klarer det, altså, men det er jo en dristig målsetting. Altså. Men det betyr jo at det er en del sykdommer som vi nok ser sjeldnere, og så blir de hyppere igjen fordi folk blir eldre, og de skal jo dø av noe. Det betyr nok at vi kommer til å behandle flere og flere eldre, også for lidelser vi kanskje i dag ikke er så aktive eller aggressive på å behandle. Men det kommer vi nok helt sikkert til å gjøre. Og så er vi flinkere å oppdage sykdom. Og så er det paradoks at jo flinkere blir til å forebygge, jo flere syke vil vi få på sikt. Men de blir eldre altså. Og så er dette her, det blir flere eldre, men også moderne medisin er bare delvis vellykket. Det ser vi veldig tydelig på kreftmedisin. De forlenger livet, men det er jo ingen av disse nye medisinene som i utgangspunktet er kurative, altså helbreder kreft. De holder folk i livet lenger, altså. Og det er jo det vi ser, vi klarer å holde dem i livet. Og det ofte dreier seg bare noen måneder, men for de som er helt terminal, så kan det være ganske mye. Relativt sett er det falt veldig mye, egentlig. Men spørsmålet er jo, og det kommer vi tilbake til noen prioriteringer, hvor mye skal vi liksom gjøre det for at de skal leve 3 til 6 måneder lenger, altså. Men det er flere kronisk syke får vi. Og det betyr jo at det å være redd for arbeidsplassen sånn i utgangspunktet, det tror ikke noen har noen grunn til. Altså det, helsevesenet vil bestå, og det kommer til å bli masse jobber i fremover. Og her er jo Statistisk sentralbyrå sin fremskrivelse av hvor mye trenger vi egentlig av helsepersonell fremover.
Det de sier det at vi vil få i 2030 et underskudd på 13 000 sykepleiere. Fått underskudd på 40 000 fagarbeidere. Helsefagarbeidere og bioingeniører. Vi får en balanse for antall leger, men kanskje ikke sammensetning, altså i spesialiteter. Og akkurat nå man veldig bekymret for fastlegeordningen. Både når det gjelder den nye legeutdanningen, der de er ikke lagt til oss, men vi skal jo også ta imot dem i ett år. Men der er de ikke med i utredningen. Det skal legeforeningen selv sørge for. Det der er høy risiko, tror jeg, etter min mening. Og sammen psykologer. Men det er forutsetningen her, det er at ingenting skjer. Alt er helt likt. Det som er helt sikkert er at det blir det ikke. Så det der er et ytterpunkt som jeg ikke har noe tro på. At sånn blir det. Og så denne her som var i Dagens Næringsliv på hin lørdagen, 29. oktober. Robotene tar jobbene. Derfor bør leger, sykepleiere og så videre se seg om etter andre ting å gjøre. Det er den andre ytterpunkten, ikke sant? Fordi at det man da sier, at robot kommer inn og overtar alle jobber. Og disse ekspertene på dette sier at det går til 15 år. Folk flest tror det går 40-70 år. Det gjør det ikke, altså. Men det som er... Og det var en dårlig artikkel her, for den var så unyansert. For det her var det bare snakk om å erstatte folk. Mens i kunnskapsbedrifter, sånn som vi her, så er roboter veldig nyttige, sammen med fagfolk. Fordi at svakheten hos oss er at vi har dårlig hukommelse. I hvert fall har vi noen har god hukommelse, men den er i hvert fall ikke veldig god. Og det betyr, mens robotene har, de husker utrolig godt. Det du putter inn der, det står. Og det husker de altså. Problemet deres er jo å kombinere, være kreativ. Og det er vi. Altså de som har, i sykehuset så er det veldig mye kreative folk. Og de kommer vi fortsatt til å trenge, slik at det å, og i der hvor det man liksom diskuterer seriøst, hvordan blir det med roboter og for eksempel helsevesenet, så tror de fleste at det kommer til å bli et godt samspill, hvor man trenger begge deler. Robotene vil bidra godt og få bedre kvalitet på en del ting, særlig det som er automatisert. Hvis du går innom sykehusapotekene, så har de akkurat installert to roboter der inne som, i et lukket kabinett som henter all medisin. Frem og tilbake, og det samme har de gjort bare på sykehusapoteket i Bodø. Og det er jo helt, de går i 60 km i timen, det er to stykker som går på hver sin vegg. Og så armene går frem og tilbake sånn. Stort sett går det bra, jeg vet at i Bergen har det samme, der kolliderte de. Og da gikk det 3 måneder før det var opp og gå igjen, så det er ganske fine, finurlige ting. Men i Bodø der, på nye sykehusapoteket, der skal det være slik at der kommer de bare medisinene som ofte kommer via en annen transportør, så lester det inn i en silo som da sorterer medisinene, så går det rett på rett plass i roboten, og så tar roboten også når de skal beskjed på medisin. Når vi får det nye systemet, så er meningen at der kan det gå derfra ut på avdelingene. Så det nye sykehuset i Bodø er bygd med veldig små medikamentrom, fordi de skal ha roboter der til å dele ut medisin. Og de gjør jo veldig lite feil, det er styrke med det altså. Og så er det jo slik at vi har hele tiden sagt at de skal ikke være liksom helt fram mot pasienten. Men det er faktisk gjort forsøk med utskrivning, hvor en del av pasientene fikk en robot som fortalte dem hva de skulle gjøre, og alt dette var lagt inn selvfølgelig. Og det andre da fikk helsepersonell, andre gruppen. Og når du spurte etterpå hva de foretrakk, så foretrakk de som kom, var mest tilfreds, det var de som brukte robot. Og grunnen til det var at de hadde så god tid. Ja, de svarer på det du spør om, ikke sant? Hvis ikke programmert at de skal gå etter 10 minutter, så gjør de jo ikke det. Så de satt der, og det rare var også at de spurte etter en måned hva som satt igjen av den utviklingssamtalen, den sluttsamtalen. Så var det de som var ute roboten som desidert husket mest. Fordi at de var hyggelige der, og var veldig vennlige, og hadde en fin stemme, så slik at de er kanskje ikke så dumme som man tror. Men så hva det blir i fremtiden, det får vi jo se. Men det som er poenget med å ta det opp nå, det er at jeg mener at, og det har sagt både til Høie og andre, at vi gjør alt for lite innenfor den med roboter. For hvis ikke vi er i førersetet her, så kommer vi til å bli oversvømt av roboter. Og det går fort. Altså det er en enorm utvikling på det feltet her. Og da bør noen, jeg har foreslått at det nye NSE kunne,
kunne begynne å være kunnskapsbase for roboter i helsevesenet. Så får vi se hva som skjer, og det mener jeg, altså det som her i Tromsø. Da mener jeg at det burde det vært. Og så er det arbeidsdelingen, og den skal holdes eventuelt for sterk. Kreftkirurgi har vi jo lagt det meste til Tromsø og litt til Bodø, så noen få ting som de gjør ute, men det er ganske lite på lokalsykehus. Kuttfunksjoner, traumebehandling, to senter. Vi har ett komplett senter, det her i Tromsø. Så har de et senter i Bodø fra snippen og ned. De tar ikke hodeskader, skal hit. Nyfødt medisin, det har vi jo flyttet hit for de aller minste. Og det fungerer bra. Det ser ut som det er godt sammen som det jeg har fått høre nå mellom Bodø og Tromsø. Det var jo voldsomt mye støy på det. Men det ser ut som det har ordnet seg. PCI, der er vi nå en utredning som ser på om Bodø skal også begynne å gjøre PCI. Der har det brukt, i Nordland har det vært i Luleå, for de har overtatt en del av PCI-en fra Umeå. Mot Umeås, de ønsket ikke det. Men det de har gjort, de har bare spurt Ulio, ikke Umeå, hvordan det har gått. Og det er jo kjekt å vite hvordan skjedde det med den avgivende avdelingen. Nå skal jeg har koffert med her, vi skal ned direkte herfra til Luleå. Ikke på grunn av det. Vi har faste møter med Nordfinland og Nordsverige tre ganger i året. Men da har vi tinget en time med han som var far for akkurat dette skiftet mellom Umeå og Luleå, for å høre hvordan det har gått med Umeå. I Luleå går det bra, og pasientene tror det går bra med i Luleå. Men også er det litt med struktur. Er det en lik struktur i Luleå? Svenskene har jo sentralisert mye mer enn oss. Og det bor 240 000 mennesker i Norrbotten. Hvis alle bor langs kyststripen, i hvert fall veldig mange, så er det klart at da har de stor effekt ved å ha en PCI som er så nær folk der folk bor. Så det er en del ting man må se på før, og vi skal ikke avgjøre dette før i februar, så vi har for så vidt god tid på oss. Altså. Og så er det nye fisking av blodpropp i hjernen. Der blir det jo problem med Helgeland og komme tids nok til. Og hvorvidt de da skal eventuelt flyttes til, altså få lov å bruke Sankt Olav akkurat på den, det må jeg nesten diskutere med fagfolkene her. Jeg har ikke noen mening om det for øyeblikket, da, men jeg ser at det er et, for der er tiden, så vidt jeg har forlått, enda mer kritisk enn PCI. Så det er noe av det vi ser på for øyeblikket, da, og som er litt problematisk for oss. Men PCI får vi nå ta en avgjørelse på utifra beste skjønn, og det er jo åpen høring som hvem som helst kan gå inn på nettsiden og si hva de mener, altså også av private folk. Altså det, og det er veldig nyttig. Derfor kan ingen si de ikke blitt hørt. De kan selvfølgelig la være å høres, men de kan bli hørt. Så får vi se hva vi gjør. Også Nasjonal helse- og sykehusplan og oppfølging av den. Det er jo kirurgisk akuttberedskap som har fått mest oppmerksomhet, og føde får jo også noe oppmerksomhet. Og det er jo, hos oss så har vi sagt at vi gjør ingenting i Finnmark. Men de må også forklare hvordan skal de da klare å ha en kirurgisk vakt hvis det er slik at det er bare gastrokirurgene som skal overta den primærvakten, slik det forslaget lider den nye spesialiststrukturen. Og det jobber de med nå, for å se hvordan de klarer å løse det. Samme har for så vidt Helgeland sykehus også fått, men de er jo i en annen fase, for de holder jo på å og få en helt ny struktur, så vi får se hva den strukturen blir. Så stedlig ledelse, og den er ikke helt enkel å få til med gjennomgående faglig ledelse og samtidig stedlig ledelse. Men der vet jeg at UNN spesielt har jobbet veldig godt med det, så jeg er spent på hva som kommer fram der. Det samme gjelder Nordland sykehus har også stedlig gjennomgående faglig ledelse. Og så må det være åpenhet i prosess og dokumentasjon, slik at ikke noen skal tas på prosessen, altså. Vi kan for så vidt beslutte hva som helst, det er helt greit for meg, men prosessen må være god. Slik at de ikke kommer og sier at vi ikke blir hørt. Og det betyr ikke at man er enig med dem. Altså det å bli hørt betyr ikke at vi skal gjøre det de vil. Men det betyr at vi hører det de sier. Altså. Mange tror at de blir ikke hørt hvis ikke vi gjør som de vil, men det er ikke det som er poenget. Altså. Vi kan være uenige med dem, vet du. Men de skal bli hørt. Og viktigste utfordringen, det er fortsatt økonomisk kontroll. Det er ikke tvil om at de to siste årene har blitt strammere budsjetter. Også til oss. Og Høie, han var på direktørmøte felles, altså nasjonalt direktørmøte nå på fredag i forrige uke. Og da presiserte han det kom til å bli trangere budsjetter.
Så så jeg dagen etterpå at Støre gikk ut og sa at hvis Arbeiderpartiet kommer til makten, så skal de øke sykehusbudsjettene med, tror det var 10 milliarder. Det er så høy også før valget, så vi får se. Det har ikke skjedd. Så teknologiutviklingen, og det å henge med der, det blir ikke lett. Det ser vi. Og som sagt, medisinsk-teknisk utstyr kommer til å stige ytterligere i kostnader. Det som vi gjør nå, det er at vi bygger ut mye sterkere felles innkjøp. Vi har jo en bedrift Hinas i Vadsø, den har vi fortsatt, og den skal fortsatt være der. Men samtidig så overfører vi, altså regionen, alle innkjøperne til, mer eller mindre alle innkjøpere, til dette nye sykehusinnkjøp, som det heter. Og vi kjøper for 40 milliarder i året i Helse Norge. Det er en enorm sum, og veldig mye medisinsk-teknisk utstyr. Og det sies at du kan få rabatter på mellom 20-50% på medisinsk-teknisk utstyr, hvis man er stor nok. Og det er klart, det er ganske mye, hvis du klarer 25% i snitt av 40 milliarder, det er ganske mye penger. Som vi da kan gå til oss. Det er klart at medisinske industrien ikke får samme avansen. Når vi ser hva de tar på medikamenter, så er det helt greit. Så det må vi jobbe tungt for å få til, for det kan hjelpe til å avlaste økonomien vår, som kommer til å bli litt, tror jeg, i årene fremme litt sprengt. Og det samme gjelder på det neste, altså kvalitet og pasientsikkerhet, utvikling av det faglige tilbudet, kompetanse har vært inne på, at vi har mangel på kompetanse. Og så det ytre rammer. Og det er jo da hva skjer nasjonalt. Og det er ikke tvil om at det er en sentraliseringstendens nå i Norge. Det merker vi ganske tydelig. Også innenfor helse, altså vi skal være nasjonale firmaer som vi oppretter, som vi eier da. Vi har vel 6 eller 7 nå, og de vil jo ha enda flere. Det neste som man skal diskutere nå, det er sykehusapotekene, om de skal bli et felles sykehusapotek i Norge. Vi er litt i tvil hva vi skal mene om det. Men de tre andre mener at det er en god idé. Jeg er litt i tvil om det, altså. Men vi får se hva det blir. Nå skal det oppdelt styrenivå i HF-ene hos oss, og så får vi se hva resultatet blir. Og så er det selvfølgelig Kvinnsland-utvalget som alle lurer på, hvordan det blir. Og det er jo ikke lenge, det er jo bare 1. desember blir det offentlig, men de er jo ferdige med rapporten. Den er jo etter trykking nå, for en uke siden levert inn til trykking. Så det blir jo spennende å se hva de kommer opp med. Og det går jo an, jeg skal ikke gå nærmere inn på det, men vi har fått Kvinnsland opp til oss, Stenar opp til oss den 6. desember i direktørmøte hos oss, for å utdype nærmere alternativene. For jeg vet jo at det er to alternativ som sannsynligvis de kommer til å skrive om det. Og så tenkte jeg skulle avslutte litt med prioriteringer. Og vi har jo to råd, ett råd, Nasjonalt råd for prioritering i helse- og omsorgstjenesten, og så Nasjonalt system for innføring av nye metoder. Og det er det vi kaller for beslutningsforum, det siste der da. Og den første, den ble opprettet av Sylvia Brustad. Jeg tror det var i 2007 eller noe slikt, eller noe. Det holdt på ganske lenge. Det var et megasråd, altså. Det var over 30 stykker som satt der. Jeg satt der fra begynnelsen av, og jeg synes etter hvert at det utviklet seg til en samtale, altså en diskusjonsråd. Og det er jo interessant å diskutere, men det kom litt ut av det. Så det er boykottet det siste året, og så ble det tatt en evaluering av det, og det var det flere som var uenige da, i at det her ikke fungerte. Så jeg hadde opprettet et nytt, som er halvparten i størrelse, og er mer på sak. Og det er både fra oss og primærhelsetjenesten. Og får vi se, det er nettopp oppstart, så jeg vet ikke helt hvordan det kommer til å fungere, men det bør jo bli litt mer konkret enn det forrige rådet var. De bruker jo en hel dag på det der, og når det ikke kommer noe ut der, de brukte 3 dager for å diskutere kvalitetsjustert leveår. Og det kan man enten være for eller mot, men det er ganske fort gjort å diskutere det egentlig. Og det gjør jeg ikke, altså. Det andre der, det er jo det vi som sitter, og det skal også komme litt tilbake til. Det nasjonale rådet, det er jo poeng, altså felles situasjons- og problemforståelse mellom aktørene i helse- og omsorgstjeneste. Og vi sitter i et annet råd hvor vi skal innføre felles journal, også med kommunene. Og det er ganske interessant å høre hvordan kommunene, beslutningssystemet deres fungerer. Det er mye mer tungrodd enn vårt.
Og de har også de har altså så mange forskjellige områder som de egentlig skulle gjort mer til på, at det er, jeg skjønner at det der er søren ikke lett, altså. Så jeg er spent på hvordan det går. Hvis de ikke tilfører noen midler fra kommunaldepartementet til kommunene, så kan det vanskelig se at de skal ha råd til å komme med helt nye datasystemer. Og det er bare ett datasystem. Rådmannen har jo en haug med andre ting enn helse å forholde seg til, som de også skal ha, selvfølgelig ha data. Så det der, det er ganske interessant å sitte sammen med kommunen. Det var ganske morsomt å jobbe der, altså, egentlig. Og så får vi se. Og den siste, nasjonalt system for å innføre en ny metode, spesialisthelsetjenesten, det er en nyetablert struktur. Og det skal samme og systematisere arbeidet med å vurdere nye metoder. Og det gjelder også teknologi. Og det er jo da en såkalt hurtig metodevurdering. Det gjør vi, og en komplett metodevurdering gjør vi. Mens mini-HTA, det skal gjøres ut i helseforetakene. Og det mener jeg ikke er helt gunstig på metodevurderingene. Fordi at det skulle vært en inngang inn til alt, også mini-HTA, så kunne vi heller bare lokalisert det videre til regionsykehusene som skulle gjøre vurderingen. Da ville det vært en inngangsport for alt. For nå sliter disse leverandørene med hvem de skal gå på. For nå må de gå på enkeltpersoner på sykehusene, hvis man ikke har system i sykehusene. Og det har ikke fungert optimalt. Det ser vi at vi får alt for lite av den type. Vi fikk en nu. Jeg var veldig glad. Det var å måle blodtrykket i aort, i pulmonalarterien ved hjertesvikt, som vi sa ja til. Altså. Men det var, jeg tror det var andre eller tredje av medisinsk teknologi som vi hadde. Resten har vært medisiner. Aktørene er mange. Vi bruker jo veldig mye Legemiddelverket. Og så er det kunnskapssenteret, eller folkehelse, som nå kunnskapssenteret har lagt til, som tar de komplette metodevurderingene, de som tar ett år hvor du går gjennom all litteratur, relevant litteratur, for å se om man skal gjøre det. Vi gjorde det nå alt MS. Da fikk vi den, og da var det nesten ikke litteratur som egentlig sa om det hjalp med stamcelleterapi eller ikke. Og det var derfor vi fant ut at da kan vi heller starte et forskningsprosjekt som vi nå planlegger med utgangspunkt for alle nevrologene, men de har et senter i Bergen som utvikler det. Får vi se hvordan det går. Og så er det RHF-en som beslutter om ny metode skal innføres, og det er det jo veldig mange som har stusset voldsomt på. Og det kan man jo diskutere. Det er jo denne her personen her da, som skal bestemme det. Men i den stillingen der, den stillingen som jeg har i Helse Nord, så er det slik at der er sørge-for-ansvaret. Og det sørge-for-ansvaret, det betyr at det er min jobb å se til at befolkningen i Nord-Norge har et tilbud. Det skal være godt. Og så er deres jobb å sørge for at det blir gjort godt. Det er det som er rollefordelingen. Og så har også den stillingen der alt økonomiansvar for hele systemet. Slik at når jeg sier ja, så betyr det jo at da må jeg på et eller annet vis prøve å skaffe midler til de som skal jobbe her nede. Så ute på avdelingene. Og det er, og da må du altså prioritere ganske, ganske knallhardt for å få det til. Jeg skal vise hvordan vi kan gjøre det. Og vi har da hatt, for jeg har fungert i 2 år. Første møte var 19. mai. Og det var 18 ja og 6 nei. Man skulle jo tro at det var helt motsatt. For så mye støy som det har vært rundt det. Altså fordi at de som får ja, da er det jo det selvfølgelig, da er alle fornøyde. Men når det blir nei, så har det videre veldig mye støy, og jeg skjønner jo selvfølgelig det. For det betyr at det er noen pasienter som ikke får behandling. Og av og til er det fordi at det ikke er dokumentert at det har effekt, som MS. Og av og til er det rett og slett at prisen er for høy. Og da sliter vi jo litt, for vi har ikke noe. I Norge er det jo ikke noe prisfastsettelse. Og Norheim prøvde jo det. Han lagde en sånn trappetrinn ut fra alvorlighetsgrad. Eller helsetap, som han brukte da. Og det kan man jo diskutere. Og han gikk med det mest alvorlige, kunne man gå opp til 1 million, mente de da. Vi har ikke lagt oss på det. Vi har lagt, og så er det helsedirektoratet, så la seg på litt over 500.000 da de hadde denne avgjørende myndigheten. Vi ligger et sted midt imellom de ytterpunktene der da. I 2015 var vi veldig, da lurte vi hva som skjedde. Det var bare ja. I år har vi ikke gjort opp status enda, men i år har vi hatt en god del nei.
Og det ingen ventetid i beslutningsforum. Det hadde ikke vært siden 1. januar. Men det tar tid, for det er slik at Statens legemiddelverk kan begynne med metodevurderinger når de har fått inn all informasjon fra legemiddelet, altså bedriftene. Og ofte er de veldig sene å gi inn til legemiddelverket den bedriften. Og da går tiden uten at man gjør noen ting, egentlig. Og hvis de ikke kommer komplett inn når legemiddelverket starter, så må de stoppe opp når de skal ha nye artikler, eller hva det er de mangler fra legemiddelindustrien. Og der stopper også tiden opp. Og det viser seg at den tiden når vi har brukt over et år, så er mesteparten av tiden ventetid. Det ikke legemiddelverket gjør nesten alltid under 180 dager, og det er målet. Det skal ikke gå lenger enn 180 dager på en hurtig metodevurdering. Og så ser vi jo nå sist, ikke sist møte, det var på mandag, men før der, så sa vi jo ja til noen lungekreftmedisin. Det var for første gang store pasientgrupper. Og 700 personer inn i den kategorien. Og der så vi plutselig hva det betyr på årsbasis å si ja. For da det koster litt, de hadde regnet 325 millioner kroner, men når du gikk inn i artikkel og så ser du at det er nok for gunstig pris. Sannsynligvis vil det komme på rundt 500 millioner på nasjonalbasis. Og da begynte vi å vurdere dette med hvordan skal vi prioritere egentlig. For vi har sagt at et av kriteriene som vi går etter, det er at størrelsen på pasientgruppen skal ikke bety noen ting. Og det betyr altså at om du er tre pasienter i en gruppe eller ti, så er prisen den samme som om du er 1000 i en gruppe. Men så kan man spørre seg, når vi ser på konsekvensene og si ja til en gruppe som, og vi kan godt si ja til grupper, så koster det en milliard i året. Skal vi da se på gruppen i stedet for individ, altså si at nei, en milliard, det har vi resten ikke råd til. Eller skal vi da si at på individnivå, det sier vi ja til fortsatt, og da koster det oss en milliard. Og det er helt klart at vi må ta det innenfor de rammene vi har, altså. Vi har jo hvert år bedt om mer midler til dette her, og det har ikke kommet. Og det er vårt ansvar. Det er klart det er vårt ansvar, i og med det er lagt til oss. Men det er jo ingen andre som ville ha det. For da vi fikk dette ansvaret, så begynte vi at, men hva med styrene da? Dette er jo store summer. Nei, de vil ikke ha det. Og det skjønner jeg, de passer jo ikke, de har det oppe i styremøter. Men hva med helseministeren? Skal han være ankeinstans for eksempel? Nei, han vil heller ikke. Så vi har heller ingen ankeinstans. Sikkert den beslutningen vi tar, den er endelig. Og det er veldig sært. Det er veldig rart, synes vi også, at det er ingen ankeinstans på det vi gjør. Så det gjør jo at, men det har jo roet seg, og nå er det faktisk slik at flere land ser på hvordan vi har organisert oss. Fordi at de har ikke det samme systemet. Og det gode med systemet, det er at det er nasjonalt. Svenskene har jo et system, men det er per len. Så der kan du faktisk ha forskjellig behandling per len. Og det er, og lenene der er veldig mektige. Og når vi vet for eksempel i Norrbotten i fjor gikk det med 200 millioner minus, og sleit tungt også i år, så er det klart at de er varsomme med å si ja til ting som forverrer situasjonen, og det forstår jeg jo. Men her er det slik at da må vi sørge for å få det til. Så kan vi da gjøre for å ta det inn? Det vi gjorde i år for å få plass til medikamenter, det er at vi tok ned overskuddskravet for 2017, altså her. Og vi sier at vi kan ikke gå under 300 millioner. For da vil det slå seg på dette her. Men så lenge vi holder oss over 300, så klarer vi oss noenlunde med den planen som vi har. Mulig vi må skyve litt på rekke, altså på når tid vi kan sette i gang sykehus, men ikke noe mer. Det er fullt mulig å gjøre. Men vi vil helst ikke gjøre, men når det er akutt, sånn som her, vi tok beslutningen så sent at alt er lagt, så var det nesten umulig å legge det ut til foretakene. At de skulle ta det på rammen sin, for der var jo alt ferdig. Så der gjorde vi å ta ned overskuddskravet. Og det kan vi gjøre flere år, men ikke hvis det går for langt ned. Så det er en måte å gjøre dette på. Men det går utover noe investeringene på sikt da. Det andre er, som vi gjorde i 2015, det var vi også ganske tungt på labben når det gjaldt si ja på tampen av året. På blant føflekreft.
Og da var det, og det ville koste oss 14-16 millioner, og så var det MS, hvor man rent to, det var nok overdrevet at det ble så mye, men det ble jo likevel en ganske stor sum penger som skulle med det nye legemiddelet. Og hvordan i all verden skulle få det til? Og da så vi på fagplanene våre som vi skulle iverksette. Kreftplanen, den hadde vi iverksatt. Den sa vi, den rører vi ikke. Den går. Ørnes Hals, her var det 19,6 stillinger. De fleste av dem var audografer. Og vi har lange ventelister for det. Så det sa vi også til at den rører vi ikke. Altså. Den kjører vi bare gjennom. For det var også samme gjaldt på habilitering. En liten sum, men det er ingen som snakker dem med sak. Så den sa vi også at den tar vi. Mens reumatologi, den tok vi å kjøpe på ut i året. Ikke i... Vi sa ikke at vi ikke skulle ha, men vi startet ikke først i første. Vi kunne starte enten først i syvende eller først i tiende. Altså slik at vi sparer inn de pengene det året på planen. Hvis planen koster, la oss si, 12 millioner, bare for å ta det, og vi starter i oktober, så bruker vi bare 2 millioner det året. Da sparer vi 10, så vi kan putte inn en kreftplan. Og det er mye lettere å gjøre det på den måten enn å ta det fra klinikken, for det merkes mye mer med en gang, for da må man ta ned noe annet. Og det er mye mer slitsomt. Så det var det vi gjorde. Og så har vi jobbet tungt for å få det inn på ISF. Det vi sa ja til nå, den lungemedisinen. For det ville ta i hvert fall 50% av byrdene vekk. Og der har departementet hevet seg virkelig rundt. Så jeg ringte departementet, og to dager etterpå ringte direktoratet som har ansvar for ISF til vår økonomidirektør, og så ville ha alle data innenfor å begynne å beregne hva koster det med ISF, altså hva koster den legemiddelet. Og så måtte de ha en kreftlege, det har de fått, som også skulle se hva koster det å tilberede alt dette her, slik at man får totalsummen, så kan man legge det inn i ISF. Og så kan man si at det er en overslagsbevilgning, altså det vil si at de stipulerer hvor mye man skal bruke. Og så hvis vi bruker for mye, så kan de trekke det av rammen vår. Da. Men det har de sagt, det skal de ikke gjøre i denne saken her. Det gjør at vi letter trykket med 50% i hvert fall. Så må vi finne de andre 50%. Da. Det har vi ikke gjort enda.